Hei, hei. Velkommen til en ny samfunnsfagfilm. Jeg skal gi dere litt informasjon om hva dere kan gjøre i dag, eller når du vil gjøre det. Det bestemmer du selv. Jeg skal legge ut noen ting på siden vår. Jeg skal legge ut noe ifra den siden du leste i forrige uke. Siden heter samfunnskunnskap.no. Og vi jobber med arbeidsliv. Du har lest om ulike yrker og ulike næringer i Norge. Hvordan det var før i tiden, og hvordan det er nå. I dag skal du få lese om rettigheter og plikter i arbeidslivet. Vi har mange lover i Norge, det har vi snakket om før. Og vi har mange lover som også gjelder i arbeidslivet. Det skal du lese litt om i dag. Du skal også lese om organisasjoner for arbeidstakere. En organisasjon er en slags klubb for et yrke. For eksempel er det veldig mange lærere i Norge som er medlem i en lærerorganisasjon som heter Utdanningsforbundet. Der er det mange lærere som er sammen. Og vi betaler litt penger for å være medlem av denne klubben. Og denne klubben hjelper oss med forskjellige ting som vi trenger hjelp til. Du skal lese mer om organisasjoner i arbeidslivet. Jeg kommer også til å legge ut en oppgave om dette, som dere skal prøve å løse. Og så legger jeg ut en lenke til NRK. Og der er det mange forskjellige små filmer om ulike yrker. Du kan se en film om en prest. Du kan se en film om hvordan det er å være lærer. Du kan se en film om hvordan det er å være sykepleier. Mange små, fine filmer om ulike yrker. Du trenger ikke se alle, men du kan se de som du har lyst til å se. Jeg håper dere har det bra, og jeg håper at dere får til å gjøre litt samfunnsfag også. Ok, lykke til!